Norge verdens beste land å bo i. Vi har det meste. Penger, hus, velferd og generelt det man trenger for et godt liv. Men for oss snobber ikke dette nok. Vi vil ha mer. Til å være et av de høyst lønnede landene i verden vil vi fortsatt ha mer. Mer konkret vil vi ha 150 milliarder mer. I 2014 regnet at nordmenn snylta staten for 130 milliarder kroner som skulle gått til skatt, Norges fellespott, som mater folk og fe. Dette skyldes norske gribber og andre dyr som driver med svart arbeid. Det malere, snekkere, jordbærplukkere, afghanske restauranten, naboen din og den polske kompisen din. Brorsan, kjenner du et menneske? Ja, da kjenner du nok en person som har drevet svart arbeid. Men hva egentlig dette mørke arbeidet? Dette køllsvarte arbeidet? Jo, det skal vi fortelle dere, barn. Hvis du drar på jobb og får 100 kroner, så skal du betale ca. 35 kroner til kongen, fordi han kongen. Og da tar kongen de pengene og gir dem til forskjellige folk, for eksempel legen din. Så når de får svulst senere i livet, har kongen allerede betalt legen for å gjøre deg frisk.